lufta. Er vi på lufta? Og så beklager jeg så mye at jeg svikta dere forrige torsdag. Men da ble jeg innlagt med sånn øyeblikkelig hjelp. Med noen vanvittige magesmerter, så gikk det lenge før de midt på natta natt til fredag oppdaga at det var tarmslyng. Og for dere som måtte ha vært borti tarmslyng, det er vondt, altså. Og det gikk lenge før de oppdaga det. Så opererte de meg natt. Jeg var på operasjonsstua natt til fredag. Og så ble jeg utskrevet allerede på lørdag. Spurte de om jeg ville vært sykemeldt i 14 dager, men da sa jeg nei. Det har jeg ikke tid til. Så da er jeg tilbake. Og så har jeg satt og sensurert oppgaven i helga, så har jeg levert inn. Og så satt jeg og kjente på søndag, når jeg leste de, at det syntes jeg var veldig bra. Så gjennomgående så var alle gruppene sånn at det der syntes jeg dere klarte bra. Så jeg var helt imponert når jeg satt på søndag. Veldig bra. Så da kom jeg inn i godt humør. Så betyr at jeg har delt ut mye A-er og B-er, ikke sant? For da ble jeg i positiv stemning, for jeg så at dere hadde jobba godt. Så hold dere koken på det, så er det bra. Men så vil jeg selvfølgelig alltid legge lista enda litt høyere, ikke sant? For det er viktig at vi legger lista. Nå fikk dere A og B mange, ikke sant? Men den oppgaven som er virkelig god i dette faget når dere leverer fremover, og når dere lager eksamensoppgaven, med en gang dere får transportøkonomi, så skal dere tenke som om det er et marked. Da skal dere inn og starte på tilbudssiden og etterspørselssiden. Så skal dere beskrive etterspørselssiden. Og i dette tilfellet og i denne oppgaven så hadde mange kommet godt bak særtrekkene med at ved siden av pris så er et viktig element i etterspørselsfunksjonen for vareeierne, det er transporttid. Et annet viktig element er fleksibilitet, frekvens, regularitet og pålitelighet. Og mange av dere hadde drøfta det innenfor det analytiske etterspørselsfunksjonsbegrepet. Det liker jeg best. Det liker jeg best. Mange av dere hadde fått med at fortrinnene på bil er veldig klart i forhold til tid, total reisetid, dør til dør, og at fortrinnene på bil er veldig klare i forhold til frekvens, fleksibilitet, regularitet og pålitelighet. Og mye av det er det vanskelig å kompensere for med en båtløsning. Og så er jeg happy hver gang når dere da kommer inn og går grundig inn i tilbudssiden, kostnadsstrukturen, og her er den fundamentale forskjellen at kostnadsstrukturen på båt er knytta til stordriftsfordeler, kapasitet, og den trenger volumer for å være kostnadseffektivt, så drar kostnadene seg fordi at du har en distribusjon til terminalen. Så er de aller største kostnadene på båt knytta til terminalbehandling. Da når du får handling på å levere godset på en terminal, og du skal ha en slags mellomlagring, lasting og lossing, så all terminalbehandling, det er alltid den dyre komponenten, tidskrevende. Det er da lett problemet med båt, for det påføres da kostnader på terminalleddet, som på en måte er en viktig del av den oppgaven. Så var det en, og mens bil
har dør til dør. Noen drøfter at også bil må innom en terminal for å ivareta det at det er for lite gods, så skal du inn på en terminal for å få fulgt opp bilen. Men fordelen med bil er dør til dør, dør til dør og fleksibilitet. Frekvens. Frekvens. Og på kostnadssiden så er kostnadsstrukturen til bil det motsatte. At det er relativt lave faste kostnadene og høyere gjennomsnitts- og marginalkost på bil kontra båt. Så var det en del av dere som skrev om struktur. Og med struktur så mener jeg da at noen går bak og ser hvor stor andel av godset totalt sett målt i volym går med bil, og hvor mye går med buss, nei, med båt. Da er det viktig å skille mellom målene på tonn, ja. Målene på tonnkilometer, og målene på verdi. Noen griper fatt i innenlandstrafikk, og da vet alle at hvis du tar tonn, og du ser på gods, innenlands tonn, så dominerer bilen. Fordi at på tonn så er det korte avstander. Innenlands har bilen 87-80% av markedet målt i tonn. Og så er båten under 10 målt i tonn. Når du kommer til tonnkilometer, så endrer bildet seg. Innenlands så er bilen da oppe i snøyt 55 innenlands. Går du på eksport og import, så er det båt som dominerer. På grunn av lange avstander, så dominerer de særdeles et tonnkilometer, og da er bilen snarere den som har en mindre markedsandel, tonnkilometer 10, og da er det båten som dominerer. Så sånn sett så dominerer bilen på korte avstander innenlands, båten på lange avstander på eksport, og in between så er konkurranseflåtene. Over 25 kilometer mellom terminalen, først da oppstår båt, og noen av dere fant frem til en artikkel, og det står også i NTP, at TØI hadde en gjennomgang med å se på hvor mye av godset kan du forvente kan gli over fra bil til båt med en offensiv politikk. Da ender de opp med en konklusjon, kanskje maksimalt i størrelseorden 25% av godset med bil kan gli over på båt. Maksimalt. Mens det realistiske ligger på halvparten, 10-15, så var det noen som fikk med seg at det som skjer nå, det er at det som vokser, det er bil. Det vokser siste året, noen fikk med seg det, med rundt 5% pluss minus, litt under på tonnkilometer, litt over på tonn, så det vokser mye mer enn prognosen til TØI, som anslår veksten med bil frem til 2024 på 30%, frem til 2030 på rundt 40%, nå vokser det enda mer. Og utlandstrafikken i år med bil viser et vekst i henhold til de som var inne hos SSB på så mye som 10%. Ja. Så veksten per dato er mot den politiske målsettingen. Det er bil som på en måte vokser. Både innenlands og utenlands. Og struktur, da er også noen inne på type gods. Båt har et absolutt fortrinn på bulk, tørr og våt. Så kommer du i konkurranse på lengre avstand med container. Og ro-ro og rulle ombord. Og bulk og panne er det også på konkurranseflate på lange avstander. Sånn, bil, båt. På de aller lengste avstandene
Da er det båt nokså alene. På de aller korteste avstandene så er det bil nokså alene. Så kommer konkurranseflåten inn når det er over 25 kilometer. Ja. Så er det noen av dere som nærmer dere det å skulle si hva er det grunn til å gjøre noe med? Altså når du skal utforme politikk, så skal alle transportøkonomer vite. Hold dere fast nå. At nå har vi vært innom en bolk om deregulering. Frie markeder. Hvis det offentlige skal inn med noe som er regulering for å løfte mer gods fra bil til båt, så skal alltid transportøkonomen spørre seg hva er det som er imperfeksjoner i markedet? Hvorfor kan du ikke overlate dette til markedet selv med desentraliserte beslutninger? Når markedet fatter beslutningene, og markedet det er vareeierne, tilbyderne, og der ligger tyngdelovene. Det er ute i markedet at tyngdelovene drar, og en god transportøkonom, han nærmer seg problemet i forhold til effektivt fungerende markeder. Hva er det i denne sammenhengen som ikke nødvendigvis blir realisert i desentraliserte, konkurrerende markeder mellom mange bilfirmaer, mellom mange båtfirmaer? Hvorfor realiserer vi da ikke det som er en god samfunnsøkonomisk løsning i skille mellom vei og båt? Hva er det som gjør at markedet ikke gir oss den løsningen som er samfunnsøkonomisk optimum for transportøkonomer? Da begynner du med typen imperfeksjoner i markedet. Og da vet dere fra teorien, og vi kommer det i neste bolk, at det er noe som heter eksterne virkninger. Hva er det? Det er neste bolk, hovedbolken i transportøkonomi, når ikke kostnadene på miljøkonsekvenser er tilbørlig ivaretatt gjennom riktige avgifter og insentiver i markedet, så kan vi belaste miljøet for mye i forhold til samfunnsøkonomenes eller transportøkonomenes perspektiv, og da er avgiftene satt for lavt i forhold til klima og miljø, og da handler det om eksterne effekter hvor det ene transportmiddelet kan belaste miljøet mer enn det andre, som i dette tilfellet er noe av driveren på å løfte målsettingen. Vei skal da prioriteres ned i forhold til båt, for båt har bedre miljøeffekt i henhold til det politiske regimet. Dere skal aldri blindt føye dere for politiske målsettinger. Dere skal nærme dere dette som transportøkonomer. Og da handler det om alltid at hvis båt og bil skal da forskjellsbehandles med politiske målsettinger og flytte gods fra båt, fra bil til båt, så handler det om at avgiftene, de økonomiske insentivene, ikke er satt riktig på bil, med at da betaler vi for lave CO2-avgifter. Og hvis CO2-avgiftene på bil er riktig, da betaler vi allerede for utslippet på klima. Ja. Og da kjører de med å dekke CO2-avgiftene med å betale de fulle og hele avgiftene. Så det skal vi lære på internalisering av miljøeffektene i markedet, for at hvert transportmiddel skal dekke de fulle og hele kostnadene, også i forhold til miljø. Ja. Hvilke andre imperfeksjoner har vi? Da husker vi har vært inne på stordriftsfordeler. Gjelder det i dette tilfellet? Ja. På hvilken måte? Da kan det være at den aller mest effektive
tilbudsstrukturen mellom bil og båt ikke blir realisert. Dette er ikke lett å skjønne. Hvordan kan vi si at den ikke blir realisert? Jo, det kan være imperfeksjoner i markedet. Ingen gruppe har klart det. Hva menes med imperfeksjoner i markedet? Men det menes at hvis det er sånn at insentivene økonomisk ikke ivaretar investorrollen på å investere i ny kapasitet på båt som realiserer den kapasiteten som gir for vareeierne det samfunnsøkonomiske riktigste konkurranseforhold mellom bil og båt, så kan vi risikere at vi får for lite kapasitet på båt, fordi at det er ikke gode nok insentiver i å investere i ny kapasitet. Hvordan kan det oppstå? Det kan oppstå med at det er for stor risiko med å investere i båt i forhold til bil, for du kan ikke lage en kontrakt med vareeierne på forhånd som gjør at du glir over til båt i etterkant. Men hvis noen tar sjansen, har kapital, bidrar da til å investere mer i båtkapasitet, så vil ettertid kunne dokumentere at du da kan bli konkurransedyktig på båt og klare å sette prisene så lavt at du kompenserer for frekvens, fleksibilitet og pålitelighet med så vidt mye lavere takster, tariffer på båt, at markedet får et bedre tilbud og velger mer båt fordi at du blir konkurransedyktig på volum. Og hvis da volumet vinnes, så er det noe som heter eksterne virkninger i etterspørselen, at vinner du da med volum, så kommer du inn i en god sirkel. Da har du kapasitet i en ny båt. Har du kapasitet i en ny båt, så får du høyere frekvens. Får du høyere frekvens, så får du mer lojale kunder, i tillegg til at du vinner nye kunder. Så alle de som var der før du fikk høy frekvens, de ble enda mer lojale når det går én båt per dag, for da vet de at de lettere har en båt hver dag, og da øker betalingsvilligheten med lojale kunder i tilfelle til at du vinner større markedsandeler. Så det å komme i en god sirkel, det er å vinne markedsandeler for å sette inn større volum, for å få høyere frekvens, og derved kunne konkurrere mer på kvalitet ved båtløsningen. Legg merke til at det er det virkemidlet regjeringen nå er inne med, både den gamle og den nye, på å stimulere til det å dele risiko med en båtnæring som i altfor liten grad tjener penger, domineres av gamle båter, liten inntjening, sånn at de har lite penger til å investere i ny flåte, som gjør at de ikke kommer inn i den gode sirkelen, og derved blir de gamle båtene lett lagt i opplag, så har de ikke råd til å investere i ny. Da kommer du inn i en dårlig sirkel. Så taper båt mot bil, fordi at du ikke vinner inn i den gode sirkelen på kvalitet. Jeg satt i et utvalg med en regjering i 2001, sa det samme i 2001, at det aller viktigste tiltaket er risikoavlastning, bidrag til å komme inn i den gode sirkelen, på å få investor til å investere i nye båter, høyere kvalitet, med volum, for å komme inn i en god sirkel på kvalitet. Regjering på regjering har sagt det. Ingen har fått det til. Og det store spørsmålet nå, er det vi setter inn nok?
Så kommer det andre viktige imperfeksjonen. Det er vi gode nok til å investere i terminaler, infrastruktur på terminalene, for å få kostnadseffektive sentralhovner til å konkurrere på volym. Er myndighetene gode nok til å peke ut havnene? Er de gode nok til å investere på tilbringertjenesten, på kajanleggene inn i hubber, så gjør at de kostnadseffektivt klarer å få ned de høye tidskostnadene og de høye terminalkostnadene, så gjør at båt konkurrerer med da ulempene, sant? Høye, tidkrevende terminalkostnader, og også dårlig infrastruktur knyttet til terminalene. Det er også et felt som er prioritert nå i ny NTP. På det å bruke midler til å investere mer i konkurransedyktige terminaler, færre havner, mer sentralhavner, mer konsentrasjon om hubber, for å øke konkurransedyktigheten på havnene. Så var det en del av dere som også hadde lest den rapporten som er laget i 2001, som tar opp noen av hovedproblemene med å gå inn på et case, som er Ålesund, med utgangspunkt i vareeierne. Og de som leste den grundig, hadde også rimelig god ballast til å hente de mest sentrale emnene inn i temaet. Og noen var inne på avgiftene, avgiftsstrukturen. Det er komplisert, og vi kommer til det. Og det er en klar konstatering, og det er at avgiftene på båt er mange, komplekse, og på bil er de færre. Men det er ikke alltid sånn at båt betaler mye høyere avgifter i forhold til kostnadene enn bil. Vi prøver kostnadsdekning på begge to. Når avgiftene er da på båt, så er det fordi at terminalkostnadene, infrastrukturkostnadene, er rimelig høye. Når avgiftene er da på bil, så er det for å dekke opp for alle de kostnadene de påfører samfunnet. Der skal dere også ofte være litt varsomme når dere bruker litteraturen, for alle særinteresser har sine egne analyser, og de er ikke alltid de objektive. Mange skriver at båten har alt for høye avgifter sammenlignet med bil, så kommer de også med noen beregninger, men det står seg ikke alltid med forskningsbrillene. Det er ikke jeg så streng på når noen entusiastisk skriver om det, men vi kommer til det avsnittet om avgiftene, ikke sant? Og da er det at å behandle informasjon litt kritisk er også relativt viktig. Regjeringen skal dempe avgiftene på båt noe med kystgebyrer og noen avgiftsformer, men som en tredjestolpe, men for transportøkonomen i forhold til å lage den løsningen som gjør båt ordentlig konkurransedyktig mot bil, så er det mye mer på de to første arenaene i forhold til å komme inn god sirkel, stordriftsfordeler, få opp volym, kvalitet på båt i den gode sirkelen, og effektive havner, terminaler, som er de aller viktigste barrierene. Og tilbake igjen til hovedkjernen. Hver gang når dere får en oppgave hos meg, så skal hodene deres se for dere transportmarkedet. Dere skal alltid se for dere en etterspørselsside. Og det handler om hvilke etterspørselsfaktorer driver dette markedet. Så skal dere alltid se for dere tilbudssiden. Hva er forskjellen i kostnadsstruktur? Ja. Og en oppgave hadde til og med
satt disse to sammen og drøftet det med skift i etterspørselskurven og skift i tilbudskurven. Da sier jeg halleluja. Da var det en som greide det å tegne etterspørselssiden, skift når du får en bedring kvalitet, tegne tilbudskurven, skift hvis du får en bedring i kostnadskonkurransen, og en fremtidig struktur som er sånn, hvis du lykkes på å øke konkurranseevnen med å konkurrere bedre på kvalitet, da skifter etterspørselskurven utover for båt. Hvis du evner å bedre kostnadsstrukturen på båt, ja, da skifter kurven og marginalkostnadskurven nedover. Ja, nedover. Og da er det sånn at da får du ved disse skiftene økt volym til konkurransedyktige priser mot bil. Ja. Så hodene deres skal fra og med nå, og vi har prøvd inntil nå, men enda mer i tida fremover, å forstå transportmarkedet. Var det nå alle som følte at de hadde fått med alle disse poengene? Og så var det mange som fikk av uten at de hadde med alle poengene, men å bli enda bedre, det handler om ikke alltid å klare å skrive om alle detaljene. For det er ikke det jeg er ute etter. Jeg er ikke ute etter å vite, fikk de med alle poengene? Jeg er ute etter, var det en god analytisk tilnærming? Og er den analytiske tilnærmingen her, og du får til hovedpoengene, hva som skiller de to på etterspørselssiden, hva som skiller på tilbudssiden, sant? Forskjellen i konkurranseforholdet på struktur, som vi begynte med, og hvilke imperfeksjoner er markedet, som gjør at noen tiltak er treffsikre i forhold til noen andre, og treffsikre tiltak, det skal dere lære så lenge dere er økonomer, at treffsikre tiltak, det handler alltid i forhold til markedet, å treffe i forhold til kilden til problemet. Si det en gang til. Transportøkonomiske tiltak for å utvikle treffsikre tiltak i transportpolitikken, så er det å treffe i forhold til kilden til problemet, og kilden til problemet er alltid ulike former for imperfeksjoner i markedet. Da er jeg ferdig med den første dosen. Pust ut. Pust løs. Og så er vi tilbake til to tunge temaer. Under ulike markedsformer sist, så snakker jeg om, vi har vært igjennom et konkurransemarked, vi har vært igjennom monopol, markedsmakt, vi har vært igjennom et naturlig monopol, og så på slutten av forelesningen forrige gang, så fikk dere et tema, som er et av yndlingstemaene mine, bare så dere vet det, og det var peak load pricing. Og hvorfor er det et godt tema i transportlitteraturen? Fordi at innenfor transport så er veldig mye av transportverden preget av variasjoner i etterspørselen. Og når det er variasjoner i etterspørselen med peak-perioder i pristeorien i forhold til samfunnsøkonomisk riktig prising, så er kostnadsriktig prising at du alltid, husker dere fra forrige gang, skal sette pris lik korttidsmarginalkost. Og for å få riktig kapasitet, så skal du tilpasse kapasiteten sånn at prisen er sånn at den akkurat ved riktig kapasitet dekker langtidsmarginalkost, som inkluderer kapasitetskostnader. Og den delen av trafikken som er kapasitetsdimensionerende, peak-perioden,
skal da bære de fulle og hele kapasitetskostnadene, og der hvor det er ledig kapasitet, off-peak, der dekker du korttidsmarginalkost. Husker dere det? Da blar vi oss frem til der hvor vi slutta sist. Da går vi videre. Den husker dere, monopol. Naturlig monopol. Den husker dere. Dette her, går tilbake til den andre. Dette var opptakten til peak load-problemet. Da har dere en grensekostnadskurve som møter kapasiteten på X2. Da er det null mer kapasitet, og da oppstår en kapasitetsskranke, for du klarer ikke å transportere mer enn X2 med gitt kapasitet. Da er det en kink på korttidsmarginalkostnadskurven. Da får du at i den kapasitetsdimensjonerende perioden E2, så er den riktige prisen P2. Utenom med etterspørselskurven E1, så er riktig pris P1 lik marginalkost. Ja. Kommer vi til det neste. Peak load pricing. I dette tilfellet er det to delmarkeder hvor det er ledig kapasitet på begge. Da er PA er lik PB er lik marginalkost B. Ser dere den? Da er det ledig kapasitet, for kapasiteten er K. Neste eksempel. Her er da begge to med på å presse kapasiteten. Da er betalingsvilligheten for ny kapasitet EP. Den øverste er P. Ja. Så betalingsvilligheten for kapasitet er nå de to prisene minus B, og da deler de kapasitetskostnadene. Betalingsvilligheten for ny kapasitet er markedspris ved full kapasitet minus marginalkost B, og da deler de kapasitetskostnadene i dette tilfellet. Neste. I dette markedet her så er det da peak-perioden PP minus B som er eneansvarlig for å dekke kapasitetskost, mens utenom peak så priser du lik marginalkost B. Neste. Så lærte vi at med optimal kapasitet så leter vi etter samla betalingsvillighet i delsegment D off-peak og D peak. Det er de to etterspørselskurvene. Så finner vi ved å summere de, så fant vi betalingsvillighet for kapasitet i kurven ABC. Der hvor den skjærer, da langtidsmarginalkost B pluss beta, der har du marginal betalingsvillighet nøyaktig ved kapasitet K stjerne, så får du riktig kapasitet. Følg med. Dette kommer til eksamen hver tredje år. Lenge siden vi hadde det sist. Det er da nøyaktig to år siden. Sant? Og etter dette så skal jeg gjennomgå en typisk oppgave som et regneeksempel på peak load pricing. Og løsningen på problemet, sånn som det er satt opp på tavla, nei, på denne transparenten, så er det sånn at utenom rushet så skal prisen settes slik B. Riktig kapasitet er Q off-peak, eller riktig volum er Q off-peak. Riktig kapasitet er nå K stjerne,
så betaler D-segmentet DP de fulle og hele kapasitetskostnadene. Det er B pluss 2 beta. B pluss 2 beta. Det er da det som kalles for langtidsmarginalkost. Peak-perioden skal da dimensjoneres sånn at ny kapasitet skal settes nøyaktig til akkurat det hvor markedet på marginen dekker opp for de fulle og hele langtidsmarginalkost B pluss 2 beta. Så i optimum så skal du da prise utenom rushet lik B. Da transporterer du mengden Q O off peak. Så skal du dimensjonere kapasiteten lik K stjerne. Og i rushet peak-perioden så skal da prisen være B pluss 2 beta. Beta er kapasitetskostnaden i rushet. Beta er kapasitetskostnaden utenom rushet. 2 beta er samlet kapasitetskostnader i og utenom rushet. Det at peak-perioden da skal dekke begge kapasitetskostnadene 2 beta, det betyr at det er peak-perioden som bærer kostnadsansvaret både for trafikken i og utenom rushet. Har vi den? Det var repetisjon fra forrige gang. Så går vi videre. Den står også i boka. Det er akkurat det samme, bare med en litt annen struktur, så den går ikke nærmere på. Så er transparangene sånn at i læreboka så finner jeg ingenting om andre markedsformer. Men transportøkonomene på Minikull skal ha den lille smakebiten. Nå har dere lært om konkurransemarked. Dere har lært om en konkurransemarked. Pris lik marginalkost. På lang sikt pris lik langtidsmarginalkost. Riktig kapasitet. På lang sikt hvor pris blir lik langtidsmarginalkost. Så har dere lært monopol. Naturlig monopol. Hva betyr monopolistisk konkurranse? Det er da konkurranse med merkevare. Av og til så er det sånn at et produkt er ikke homogent, men det er flere konkurrenter som har en merkevare. Et marked hvor dette er aktuelt for, det er offshore servicemarkedet. Når et offshore rederi forsøker å konkurrere inn sine båter i konkurranse om oppdrag offshore, så konkurrerer de også med en merkevare, noen heter Fakstad. De konkurrerer da med kvalitet på båtene, kvalitet på sikkerhet, kvalitet på mannskap og operasjonell kvalitet. De prøver å selge inn en merkevare. Vi er bedre enn konkurrentene. Et oppdrag på sokkelen er også et forsøk på å selge inn merkevare. På kort sikt så er samme løsningen at hver merkevare har en etterspørselsfunksjon rettet mot seg. Da er løsningen som monopol. Har du en fallende etterspørselskurve for en merkevare som måtte være Fakstad Shipping, jo lavere pris jo mer selger du, jo høyere pris jo mindre selger du. Du konkurrerer på pris. Maksimerer du profitten, så setter du alltid pris lik grenseinntekt. Ant. Grensekost. Ja. Så der hvor grensekostnadskurven skjærer grenseinntektskurven, der finner du da tilpasningen i også monopolistisk konkurranse. Den eneste forskjellen er at i monopolistisk konkurranse i forhold til monopol så er entry mye lettere. Og hvis etablering av nye firma, Fakstad tjener mye penger, en offshore service bedrift, tjener de mye penger og entry kostnadene lave, så etableres det mye nye offshore service-redi. Da vil de fortsette
i et konkurransemarked og poppe opp helt til prisen, etterspørselskurven, har da skiftet innover, hvor pris ble lik gjennomsnittskost. De akkurat får dekket normal profit i monopolistisk konkurranse. Så i forhold til monopolistisk konkurranse, så er det både et monopol, ja, men fordi at det er konkurranse på entry, så er entry-kostene lave, så etableres det stadig nye bedrifter. Det medfører skift i etterspørselskurven innover, helt til det skifter dit inn at prisen er blitt lik gjennomsnittskost. Da tjener det ikke lenger noen ren profit, og det er langtidslikevekt i en konkurranseform med monopolistisk konkurranse. Det gjelder for mange former, merkevaretyper, hvor transportørene har mulighet til å utvikle en merkevare. De som tar videregående kurs får da mye mer dose av dette. Dette ligger midt i mellom konkurransemarked og monopol. Mange markeder har likhetstrekk med monopolistisk konkurranse. Neste. Kornåspill. Det er hvor det er flere aktører med markedsmakt som maksimerer profitten, men det er flere enn en, så det er ikke monopol. Så er det færre enn mange til fri konkurranse, så det er et sted midt imellom. Så konkurrerer de på volym, og da ender vi opp med en konkurranseform, så er det vi kaller for et kornåspill. Løsningen på den er den vanlige formelen, at med lik kostnadsstruktur og homogene produkter, så er markedsløsningen akkurat som i monopol, P minus marginalkost delt på P, det husker dere. Den er lik minus 1 over priselastigheten. I et kornåspill for bedriften, så er den eneste forskjellen at du har markedsandel over brukstreken. Ja. Jo større markedsandel, jo nærmere monopol. Er markedsandelen 1, så er det monopolløsningen. Er det delt i 2, halvparten hver, ja, så er da pris minus marginalkost over P, sånn at du får en annen løsning enn monopol i et kornåspill. Neste. Et Bertrandspill. Det er det vi av og til får, hvor det er priskrig. Av og til får vi det i lufta. Da er forbrukerne veldig happy. Hvis vi har et relativt homogent produkt, av og til får vi det mellom bensinstasjoner, og da koser alle seg, for da blir det billig bensin. Da får du en priskrig. Den oppstår hvis det er overkapasitet. Hvis det er et homogent produkt, så konkurrerer de hverandre ut ved å underby hverandre. Og i et Bertrandspill, selv om det bare er to aktører, så underbyr de hverandre helt ned til pris lik marginalkost. Et Bertrandspill med homogene produkter, med overkapasitet, så får vi konkurranseformen som i fri konkurranse. Underskudd, konkurs og oppkjøp. Så er det den siste før pausa, og det er et Bertrandspill med differensierte produkter. Hvis flysektoren havner i et Bertrandspill, da prøver de å differensiere produktene sine med å forflytte fra priskonkurranse til differensieringsstrategi. Bonuskort i flymarkedet er et forsøk på differensiering. Da får du også en løsning som ligner på den
som du har i monopol. Men da er det at bedrift nummer I får samme løsning som dere lærte i monopol. Prisen til bedrift I minus marginalkost til bedrift I delt på pris. Det er da den velkjente formelen. Avvik prosentvis fra marginalkostnadsprising er lik minus 1 over priselastisiteten i denne Bertrand-konkurransen. Jo mer elastisk, jo tøffere konkurranse. Og hvis EII er veldig høy, så er du i nærheten av fri konkurransemålløsning. Har du markedsmakt, så betyr at markedet er lojalt mot ditt produkt, da øker du prisen mye, for da er elastisiteten som vender seg mot ditt bedrift produkt sånn at du beholder kundene selv om du øker prisen. Ja. Og da er det sånn at klarer du å lykkes med en differensieringsstrategi som aktør ute i markedet, så er suksessen målt med å få en priselastisitet i tallverdi som er så liten som mulig. Da har du lojale kunder som er villige til å kjøpe ditt produkt selv om du øker prisen. Og da blir prosentvis avvik fra marginalkostnadsprising høy, og da tjener du penger. Jo mindre du lykkes med å differensiere produktet, jo nærmere kommer du til den rene Bertrand-løsningen i homogene produkter, hvor pris er lik marginalkost, og du tjener ikke penger. Veldig mye av konkurranseformene in between det vi har lært som hovedstolpen i læreboka, konkurranse, fri konkurranse, monopol, naturlig monopol. Veldig mange av konkurranseformene omhandles da av disse her, som er monopolistisk konkurranse, konorspill, Bertrandspill, konkurranse på differensiering. Skjønte dere dette? Fikk dere en liten intuitiv forståelsene? Dette er også noe av ballasten i forhold til å lære å forstå komplekse transportmarkeder. Det er en kunst. Og dette transportøkonomikurset her er også da opp til det nivå at vi lukter litt på andre konkurranseformer. Men dere skal i all hovedsak kunne mestre analysene innenfor den typen konkurranseformer som er litt enklere. Men når jeg har dosert disse konkurranseformene her, da ligger det i lecture notes, og da er det med i pensum. Etter pausen i lag, så skal vi ta et lite eksempel og løse en eksamensoppgave som er en typisk praktisk eksamensoppgave på peak load problemet, som er sånn som dere får peak load som problem i forhold til å skulle mestre ditt eksamen. Det er eksempel etter pausen.